Når en tenker seg om hvorfor en ønsker å oppfordre folk til å bli fosterforeldre, så tenker jeg at det er flere grunner til det. Det ene er et spørsmål om hva kan en bidra med i andre barns sitt liv. Og det er klart at som fosterforeldre så kan en gjøre den store forskjellen som bestemmer hvordan et barns liv blir eller ikke. Slik sett så er det jo en utrolig mulighet til å ha en stor innvirkning på barns liv. Men det er også slik at det å være fosterforeldre er jo berikende. Det er berikende for fosterforeldrene, og selvsagt også for barna deres, på samme måte som det også er utfordrende og tidvis veldig krevende.